Askepott? Hvor er du? Askepott! Der var du, ja, pott. Nå, du kan ikke ligge på latsiden hele dagen. Sett i gang med pliktene dine. Jeg har sugt opp asken med askesugeren, laget middag i mikroen og ystet ost i miksmasteren. Det er gjort på 0,niks. På 0,niks med miksmasteren, du. La oss nå se hvordan du ordner opp i dette. Nå får vi vise hva du er god for. Master mikroven. Blitt bortskjent med alle disse elektriske artiklene. Si meg en ting, Pott. Hvordan skal prinsen bli forelsket i en som ikke kan bruke hendene sine? Det er en ting jeg gjør bra med hendene. Pass den skitne munnen din, Pott. Eller sender du opp som... Slikkepott!